Hei folkens, og velkommen tilbake til Reise-TV'en. Vi på vei til Frankrike, og i denne episoden skal vi reise gjennom Tyskland. Men vi tar ikke den strakeste veien. Nå skal vi nemlig kjøre fra Lübeck og til den lille byen Stade. Det en tur som tar normalt 2 timer, men så skal vi jo kjøre via Hamburg, og der kan det være mye kø. Da har vi kommet inn på Autobahn A1 og kjører nå i retning av Hamburg. Vi kommer til Hamburg om ca. 5 mil, og da blir det litt spennende å se da, hvor glatt det går gjennom Hamburg i dag. Vi slipper jo Elbtunnelen når vi kommer fra Lübeck. Det er jo den virkelig store flaskehalsen i Hamburg. Ja, vi skal faktisk kjøre A1 til rett sør for Hamburg. Så skal vi dra litt nordvest over og opp til byen Stade. Vi ligger og kjører nå i høyrefeltet. Dette det feltet for trailere. Da. Vi ligger på litt mer enn trailerfart akkurat nå, men ikke så merkbart mye mer. Trailerne ligger normalt på 5-6-80 km i timen. Mens vi ligger litt over 90 akkurat nå da. Fartsgrensen for bobil over 3,5 og Autobahn faktisk 100 km i timen. Vi kom oss gjennom utkanten av Hamburg uten at vi ble heftet alt for mye, så da var det bare å sette kursen mot bobilparkeringen i Stade. Hei, da har vi kommet til byen Stade i Niedersachsen. Det er jo en by på ca. 50 000 innbyggere. Vi fant oss en liten bobilparkering med plass for 9 biler, og nå er vi på vei og skal rusle inn til Altstadt, gamle byen. Det tar ca. en halvtime å gå inn dit. Stade er en charmerende Hansa-by, kjent for sin historiske atmosfære med brosteinsgater og godt bevarte bindingsverkshus. Byen ble jo grunnlagt på 700-tallet, så når man rusler rundt her, så er det som å ta en reise tilbake i tid. Her er det bare å ta seg god tida for å utforske de små detaljene. Nede ved den gamle havna finner vi blant annet Schwedenspeicher, som var et varelager som svenskene etablerte når de regjerte her for 300 år siden. Bygget huset et museum i dag. Man finner også en replika av en gammel trekran her ved fiskemarkedet. Friends will come, friends will go. Vi fikk trøbbel med strømforsyningen i boden på Hymern i Stade, så vi kjørte til nærmeste Hymer-forhandler i Oldenburg for å få fiksa saken. Vi kjøpte nytt batteri og dro deretter til en by i nærheten, nemlig Westerstede. Der har vi jo vært tidligere, men byen rettferdiggjør så absolutt et gjenbesøk. Like stone, emotionless in this world of stories. Oh, like stone, I'll be here for. Det bor ca. 25 000 personer i Westerstede. I sentrum finner du gågata og et bilfritt torg.
Sankt Peters kirke, som stammer fra 1100-tallet, ligger selvsagt på torget. Lovers come, lovers go, and their hearts seem to change, but mine is still the same, 'cause I still love them all. Vi rusla litt ut av byen og til Park der Rariteten. Dersom man oversetter det til norsk, så betyr det vel noe sånt som park for sjeldenheter. Og det er nettopp trærne som er sjeldne her. Man finner mange uvanlige tresorter som man ikke finner hos planteskolene, da de anses som kommersielt ulønnsomme. I tillegg er det plantet 2000 stauder rundt omkring på den 7 mål store parken. I'm fixed in a framework that is moving beyond my control, like stone. I'm motionless in this world of stories, oh, like stone. I'll be here forever, waiting for your call. Ferden vår går videre, og vi reiser fortsatt litt på kryss og tvers i Tyskland. I dag skal vi nemlig kjøre til bilbyen Wolfsburg. Vi liker å besøke gamle byer fra middelalderen i Tyskland, men Wolfsburg er ikke engang 100 år gammel. Den ble nemlig grunnlagt av Hitler-Tyskland i 1938 for å skaffe boliger til arbeiderne ved fabrikken som produserte folkevogner. Byen har i dag i underkant av 130 000 innbyggere. Wolfsburg er fremdeles Volkswagen-konsernets hovedsete, og byen er veldig dominert av bedriften. What kind of game to play? If love is what you fear the most, then you're in trouble. Yes, you're in trouble. Vi tok inn på Kamperplatz am Allersee, som ligger like ved Volkswagen Arena. Herfra er det gangavstand til flere av attraksjonene her i Wolfsburg. You're out of luck and now it's plain to see. It's not that I don't love you anymore, but I can't love you like before. Man kan liksom ikke dra til Wolfsburg uten å forsøke å sette seg inn i historien til folkevogna. Den både elsket og hatet småbilen, som ble skapt av Ferdinand Porsche på 1930-tallet. Da er vi på vei inn på Volkswagen-museet her i Wolfsburg. Og her har de samlet folkevogner i alle varianter som er bygd på 1930-tallet og frem til dags dato. Så la oss gå inn og se. Når man kommer inn i utstillingshallen, så er det liksom ingen tvil om hvem som er den store stjerna her. Men man finner også mange biler fra en av de andre suksessene som Volkswagen har hatt, nemlig Golfen. Dette er jo biler som jeg kjørte på 1980-tallet, og nå er de altså klenodier på et museum. Litt snedig det. Utstillingen gir et fascinerende innblikk i Volkswagen sin produkthistorie. Blant høydepunktene er mange sjeldne studier, prototyper og enkeltstående eksemplarer. When it comes to you, you said you wanted to know me. Etter å ha gjort oss ferdig med Volkswagen-museet, rusla vi bort til Autostat, som direkte oversatt til norsk betyr Bilbyen. Dette er en turistattraksjon bygd av Volkswagen, og som ligger i nærheten av fabrikken her i Wolfsburg. I tillegg til store uteområder, så finner man også her et bilmuseum, i tillegg til at hver bilprodusent i Volkswagen-gruppen har sin egen paviljong. Mange vet kanskje at Audi og Skoda er en del av Volkswagen-konsernet,
Men at også Lamborghini og Bentley var med i det gode selskap, var i alle fall ukjent for oss. Autostat har over 1 million besøkende hvert år. You said you wanted to know me, but did you even try? Vi måtte jo ta en tur innom bilutstillingen, og her hadde man også funnet plass til konkurrerende bilmerker. Men det er vel ikke direkte overraskende at de fleste bilene kom fra egne fabrikker. Men det var i alle fall stor variasjon på bilene som var utstilt. Remember all those good times? Was it all just a scene? Now all we do is put out the fires. It's not how we Autostat ble åpnet i år 2000. Her kan man gå på kino, og ungene kan kjøre små elektriske biler. Og så er det faktisk ganske hyggelig å bare rusle rundt for å se på den moderne arkitekturen her. 'Cause nothing comes easy when it comes to you. You said you wanted to know me, but did you even try? I didn't know something was wrong. Here I was dreaming we got along so perfect. Hei, folkens! I dag skal vi til Handmunnen. Den ligger helt sør i delstaten Niedersachsen. Og Niedersachsen er faktisk Tysklands nest største delstat. Det er bare Bayern som er større. Hvor mange innbyggere er det? Jeg tror jeg leste at det var sånn underkant til 25 000 Ja. som innbyggere her. Så det er ikke så stor plass. Du har 3 bobilplasser her i hvert fall. Ja. Det har litt av valg i. Skal visstnok være en gammel by. Altså vi snakker fra middelalderen med veldig mange sånne bindingsverkshus. Koselig å gå i sånne byer da. Ja, da rusler vi litt rundt og setter seg ned på en kafé og se på folket. Det liker vi, ja. Det liker vi. Ja, vi gjør det. Nå kjører vi på A39 og skal straks kjøre inn på A7. Det er jo en av de store autobanene her i Tyskland. Den går jo i nord-sør-retning. Vi var jo inne på A7 en periode i går også. Så vi velger fortsatt å henge litt på autobahn i stedet for å kjøre landsbygda. Det er for å komme fram i noenlunde rett tid. Call out to everyone I know. Buy me a drink and help me let go of the soft rain. Oh, help me get back again. 'Cause we had love enough, a bit of time, a bit of luck. Now I'm dreaming up, peace of mind, getting up. Litt vanskelig å få bobilplasser av og til. Det var noe bra i Handmunnen, tenker jeg, men vi har jo sett oss ut en spesiell en som vi har lyst til å være på, og der er det bare 10 ledige plasser. Ja. Så derfor ser vi ut litt i godtida. Følge GPS-en skal vi komme dit nå klokka 12. Så får vi se da om det holder, eller om vi må gå på plan B der også. Det har vi jo gjort før, altså det er ingen krise, altså. And all that drawn out goodbye. Like an all that drawn out goodbye. Når vi skulle kjøre inn til bobilplassen som vi hadde blinket oss ut, så ble veien smalere og smalere. Til slutt så var den såpass smal at jeg måtte gå meg en tur for å se om vi virkelig var på rett vei. Men det var vi. Like an all that drawn out goodbye. Som dere ser, så er det smale veier og hekk på begge sider som fortsatt gjelder når vi nå skal gå inn til sentrum. Det er en spasertur på godt og vel 1 kilometer. Da skal vi gå inn i Altstadt i Handmunnen, og da regner vi med å finne alle klassikerne som begynner på B. Nemlig bymurer, brostein og bindingsverkshus.
Gamlebyen består nesten utelukkende av godt bevarte bindingsverkshus. Her finner man mange kaféer og restauranter. Vi kunne selvsagt ikke la være og sette oss ned på en av de her for å nyte en kopp kaffe og noe godt attåt. For de av dere som litt fotballinteressert, så vet dere at hjemmebanen til Werder Bremen heter for Weser stadion. Den nemlig oppkalt etter elva som passerer stadion i Bremen. Her i Handmynden så starter elva Weser å renne, og det gjør den rett bak meg her, der elva Fulda og Verra møtes. Da det bare å komme seg ut samme veien som vi kjørte inn, og veien har ikke akkurat blitt noe bredere siden i går. I may be falling, but I am alive. It may be over, but I touch the sky. There ain't no reason to cry alone. You're not better off when you are on your own. I tried to catch you, but you were on your way. It's not so easy to chase this game. Just let it happen, come what may. I will stand by. God morgen! God morgen, god morgen. Vi på vei sørover fra Handmynden, og vi har planer om å kjøre til Heidelberg. Der har vi ikke vært før. Det litt større bygde. Ja. Det var 130-40 000 innbyggere her. Ja. Vi har jo blinket oss ut med mobilbass litt utenfor byen, og så får vi kjent finne oss noe kollektivtransport for å komme oss inn til sentrum. Vi får se, men vi har et godt stykke igjen ennå. Vi skal kjøre ennå 16-17 mil før vi frem. Vi fortsatt ikke nord for Frankfurt ennå, og har nettopp observert GPS-en vår, som vi gjerne vil ha så å si gjennom Frankfurt, så vi litt spent på det. Ikke å kjøre, men vi mest spent på å skjøtte det mye kø der, for det har en tendens til å bli det litt rundt de største byene. Vi har lagt oss litt i trailerkø her nå, men vi må begynne å revurdere hele opplegget vårt her nå, og kjøre kanskje litt mer i venstrefeltet, men det nok så mye tett trafikk her, så det ikke så enkelt å berge seg i venstrefeltet der. Vi får prøve at det var sjansen nå. Ja, vet du, nå ligger vi i kø. Vi ligger bak en Porsche. Vi ligger og skøver på en Porsche nå. I can never live without it. I know there's something really true about it. GPS-en tok til fornuften til slutt, og sendte oss rundt Frankfurt. My love, you know how long I dreamed about you. Let go, and I'll show you how I feel about you. Come now, wherever you will be, my lover, my lover. Oh, my love, yeah. I know, baby. Come now, wherever you will be, my lover, my lover. Vi fant oss en trikkeholdeplass bare 300 meter fra bobilparkeringen. Det tar ca. 15 minutter med trikken ned til Bismarckplatz i sentrum av Heidelberg. Gågata i Heidelberg, kjent som Hauptstraße, er en av de lengste gågatene i Europa. Den strekker seg over 1,6 kilometer gjennom hele Altstadt, fra Bismarckplatz i vest til Karlstor i øst.
Gata er fylt med historiske bygninger, butikker, kaféer og restauranter. Når man vandrer rundt her, så finner man mange studenter på kaféene og rundt omkring. Universitetet i Heidelberg er jo fra 1386, og med det Tysklands eldste. Det her har altså vært en studentby i over 600 år. Det er omtrent 40 000 studenter her i Heidelberg. Den hellige ånds kirke ligger på det gamle torget i Heidelberg. Den er fra tidlig på 1500-tallet. Elva Neckar renner gjennom Heidelberg. Her finner vi den gamle bybrua som er fra 1700-tallet. Brua ble delvis bombet under andre verdenskrig, men ble gjenoppbygd allerede i 1946. I enden av brua finner man den gamle byporten, som tidligere var en del av bymuren her. I neste episode reiser vi inn i Alsace-regionen i Frankrike for å kjøre langs Route du Vin, vinruta på norsk. Så heng med, så får du se hva som skjer.